Kjære Jesus, du sa en gang, uten meg kan jeg slett intet gjøre. Vi takker deg for disse ord. Så vet du hvordan det ville bli her hos oss nå, om ikke du ville komme. Takk, takk fordi du vil være sammen med oss, også i denne stund. La oss få kjenne din guddommelige nærværelse. Amen. I Matteus 5, 17 leser vi: «I må ikke tro at jeg er kommet for å oppheve loven eller profetene. Jeg er ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle. For sannelig sier jeg dere, før himmel og jord forgår, skal ikke den minste bokstav eller den eneste tøddel forgå av loven.» Før det er skjedd alt sammen. Det er et eget høytidlig alvor over Jesu ord her. Himmel og jord skal forgå, men ikke en tøddel av loven. Det er loven han taler om, og det er lovens alvor han vil innprente oss. Dette er en vanskelig tekst. Ikke bare å tale over, men også å høre. Vi vil nødig høre om Guds lov, helst om Guds mildhet. Teksten er meget kort, og den sentrale tanke er lett å finne. Loven kan ikke oppheves, for den er Guds evige, uforanderlige vilje, og den krever Gud oppfylt. Hver tøddel, sier Jesus. Det er altså dette Jesus vil tale med oss om her i dag. Vårt første spørsmål blir da: hva krever Gud av oss i sin lov? På det spørsmålet svarer Jesus i to korte setninger. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, og din neste som deg selv. Og nå spør han oss alle her i dag: elsker du Gud? For mange er det spørsmålet litt uklart, og de vet derfor ikke riktig hva de skal svare. La meg stille spørsmålet litt annerledes. Ber du til Gud hver dag? Vi får svare hver for oss, men svar redelig. Det er sikkert mange her som må svare nei. Hvorfor ber du ikke hver dag? Du har sikkert mange grunner å anføre. Får jeg si deg sannheten, du elsker ikke Gud. Se på de to som elsker hverandre. Hva vil de? De vil treffes og tale med hverandre. Prøv å holde dem fra hverandre. De skal nok finne en utvei. Hvorfor? De elsker hverandre. Hvis du elsket Gud, kunne du ikke leve noen dag uten å treffe ham og tale med ham. Men her er mange i dag som kan svare ja. De ber hver dag. Vel, det er rett og riktig. Kan du begripe at ikke alle mennesker ber til Gud? Han som har skapt oss og oppholder oss. Han som har forløst oss og døpt oss og kalt oss. Han som elsker oss, så han ga sitt liv for oss. Du ber altså. Men merk nå, Gud spør ikke om du ber, men om du elsker ham. Hvordan er din bønn? Er du glad når du skal be? Eller må du tvinge deg til å be? Og føler deg lettet når du er ferdig? Er det kjærlighet? Vær i alle fall redelig, lyv ikke for deg selv. Leser du i Bibelen hver dag? Det er sikkert mange her som må svare nei. Hvorfor leser du ikke i Bibelen? Du leser aviser, magasiner og romaner. Men Bibelen? Nei. Hvorfor ikke? Sannheten er ganske like til. Du elsker ikke Gud.
Men her er sikkert mange i dag som med sannhet kan si, jo, jeg leser min Bibel hver dag. Det er rett og godt. Har Gud gitt oss sitt inspirerte ord, da skylder vi sannelig å lese det hver dag. Men merk, Gud spør ikke om du leser Bibelen, men om du elsker ham. Hvordan leser du? Er ditt hjerte med? Avisen griper du hver morgen, men Bibelen må du tvinge deg til å lese. Du leser den åndsfraværende, og er glad når det er gjort. Er dette kjærlighet? Så har vi det annet bud i loven. Du skal elske din neste som deg selv. Ja, hva sier du til det? Skal du si det som sant er, så har du vanskelig nok for å elske dem som elsker deg. De andre interesserer deg ikke, uten hver gang du har bruk for dem. Sannheten er besk, men like sann. Du elsker deg selv over alle ting. Ja, slik taler Gud til oss gjennom teksten i dag. Til oss alle. Og nå venter han at vi skal svare ham. Hva svarer du? Alle mennesker må høre når Gud taler. Det sørger Gud for. Han har midler til det. Men mange vrir seg fra Guds tale. De sier for eksempel som Bjørnson at kristendommen er over evne. Og så mens du satt og hørte her i dag, tenkte du sikkert at disse krav er umulig for noen mennesker å oppfylle. Gud kan ikke ha ment dem bokstavlig. Man får gjøre så godt man kan. Mer kan dog ikke Gud forlange. Han er jo rettferdig. Ja, det forkynnes ennå at han er nådig. Det er sant. Gud er både rettferdig og nådig. Men du hørte hva Jesus sa i teksten. Himmel og jord skal forgå, men ikke en tøddel av loven. Jesus vil advare oss. Gud krever sin lov oppfylt, sier han. Vi mennesker har nok fått frihet til å nekte å oppfylle hans lov, men Gud lar seg ikke spotte. Hva et menneske sår, det skal han også høste. Min tilhører, det kommer en dag da du ikke eier et sted å rømme vekk fra Guds vrede og straff. Det er dette Jesus vil tale med deg om i dag. Jesus sa en gang, «Vær den som er av sannheten, hører min røst.» Det er alltid noen som hører Jesu røst. Her sitter i dag folk som har hørt Jesu røst. De har hørt inntil fortvilelse. For du er nødt til å gi ham rett i alt. Du elsker ikke Gud. Du hater ikke synden. Og du er en egoist som ikke tenker på andre enn deg selv. Du er overbevist. Ditt liv må forandres. Men først og sist må ditt sinn forandres. Og det er dette du har forsøkt i det siste. Men det vil ikke lykkes for deg. Du kan ikke bli omvendt. Til deg har jeg et godt budskap i dag. Det har lykkes, ikke for deg, men for Gud. Guds lov har gjort sin gjerning hos deg. Hør et ord av Paulus om den sak. Det loven sier, taler den, for at hver munn skal lukkes og hele verden blir skyldig for Gud. Din munn er lukket nå. Du har intet mer å si til din unnskyldning og ditt forsvar. Du er blitt skyldig for Gud. Du har jo begått syndene, og ingen av dem kan du gjøre ugjort. Men ansvaret for dem har du, og det er for Gud. Se, dette er det første og viktigste Gud måtte gjøre med deg, men også det vanskeligste. Ja,
I grunnen er du alt reddet. Du som ingen råd vet, men heller ikke flyr fra Gud med din synd og ditt ansvar og din skyld. Jeg har et enda gladere budskap til deg i dag. Det står her i teksten. Jesus sier at han er kommet for å oppfylle loven, inntil det skjedd alt sammen. Hver minste bokstav står det. Jesus har oppfylt loven, hver tøddel. Han elsket Gud over alle ting, og sin neste som seg selv. Hans ord og hans handlinger var nøyaktig slik som Guds evige og uforanderlige lov krever den. Men dertil kommer at Jesus har lidd all den vrede og straff som loven krever av oss som har brutt Guds lov. Altså den straff som du og jeg skulle ha lidd. Ikke en tøddel skal forgå av loven før det skjedde alt sammen. I den natt da han ble forrådt, ser vi det hele for våre øyne. I Getsemane var Jesus så redd så han skalv. Han, den modigste av alle menn, var så redd så han ikke turte være alene, og ba tre av sine fortroligste venner være i hans nærhet. Han gikk ikke med et stenkast ifra dem, står det. Hvorfor var Jesus så redd? Var det de legemlige lidelser han fryktet? Hudstrykningen, tornekronen, naglene? Og ja, vi skal ikke undervurdere disse lidelser. Vi bever bare ved tanken på at de skulle ramme oss. Men for Jesus var disse lidelser det minste. De liberale teologer nekter Jesus sonende strafflidelse, og lærer at Jesus bare er en martyr som besegler sannheten av sin lære med sitt blod, og på den måte åpenbarer for oss hvor høyt Gud elsker oss. Men de ser ikke at hvis Jesus bare var en martyr, da var han ingen stor martyr. Stefanus var jo da meget modigere. Hans martyrdød var jo en triumf fra først til sist. Ja, ennå hedningen Sokrates ville som martyr overgå Jesus. Også Sokrates måtte dø for sin overbevisning. Han ble ikke korsfestet, men måtte drikke gift begre. Hans beste venner satt hos ham, og han talte rolig med dem også etter at han hadde tatt giften, og var så behersket og åndsnærværende at da giften begynte å virke, ba han sine venner legge laken over hans ansikt, så de skulle slippe å se dødstrekningene. Bibelen forteller oss at Jesus var noe langt mer enn en martyr. Han var noe som ingen andre enn han kunne bli. Han var slektens forsoner, som på slektens vegne skulle bære lovens straff, Guds vrede og forbannelse. Men skulle han bære dette, da måtte han inn i gudforlattheten, som er syndens egentlige straff og lovens egentlige krav. Inntil da var hele Jesu indre og ytre liv båret av hans fortrolige samfunn med sin far. Nå blir dette samfunn borte for ham. Det var derfor Jesus var så redd, så han svettet blod. Det var derfor han ba tre ganger i Getsemane om å slippe denne lidelsens kamp. Men den bønn kunne faderen ikke oppfylle, hvis slekten skulle frelses. Og da sto Jesus opp og gikk lydig inn i gudforlatthetens ensomhet og helvedmørke. Og der ble han, like til øyeblikket før han døde. Men da ropte han de triumferende ord: «Det er fullbrakt.»
Hvorfor var Jesus ferdig langfredag klokken tre? Satt Gud billig talt med klokken i hånden? Nei, nå var det skjedd alt sammen. Ikke en tøddel av loven var opphevet. Og nå hadde Satan skutt sin siste og verste pil mot Jesus. Nå hadde han ingen verre fristelse å kaste over Jesu rene sjel. Gudforlattheten var den mest djevelske. Og den hadde han derfor gjemt til sist, da Jesus på grunn av sjelelige og legemlige lidelser var svakest. Nå hadde Jesus bestått også denne prøve, uten å oppgi sin lydighet mot Faderen, og uten å svikte sin kjærlighet til menneskene. Da kunne han rope ut det mektigste ord som er sagt på vår jord. Det er fullbrakt. Nå var vår frelse vunnet. For det var for vår skyld han hadde lidd lovens straffforbannelse, som profeten hadde forutsagt 500 år før. Han er såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Mine venner, det er Guds egen sønn som har tatt vår sak på seg. Og nå roper han til alle trette syndere. Kom til meg, alle I som strever og har noe tungt å bære. Jeg vil gi dere hvile. Legg deg nå ned med hele din synds tyngde ved Kristi kors, og hvil deg godt. Den grunn hvorpå jeg bygger er Kristus og hans død. I Jesu pines skygger er sjelens hvile sød. Der har jeg funnet livet. Selv er jeg intet verd. Hva Jesus meg har givet, gjør meg for Gud så kjær. Men så er det du som ikke får hvile. Du er stadig urolig og usikker. Og det er troen som bereder deg vanskeligheten. Du tviler ikke på Gud, og du tviler ikke på Kristus. Du vet at han har sonet for all verdens synd. Du vet også at Gud er nådig, og gjerne vil gi oss del i Kristi forsoning. Men du vet jo også at det er en betingelse fra vår side, og det er troen. Der er vanskeligheten for deg. Av og til kan du tro, men det er bare korte stunder og sjelden. Du ber, og du leser, og du hører, og du taler med enkelte om dine vanskeligheter, men det vil ikke lykkes. Jeg vet godt hvordan du har det, for jeg har prøvd det selv. Det er et par ting du har glemt. Luther sier, å tro er å tro ordet. Men du vil ikke tro annet enn ordets virkninger i ditt hjerte. Din sorg over synden, din glede i Gud, din trang til å be og lese i Bibelen. Din lyst til å tjene og ofre og arbeide for Gud. Da tror du, ja, ja, takk Gud når du får disse salige opplevelser. Men du kan ikke bygge din frelse på denne grunn. Den holder ikke. Nei, ta ordet akkurat som det står. Det er skrevet for deg. Men, sier du, blir ikke det bare en forsantholden? Og det er vel ikke annet enn en død tro. Da kan jo også et uomvendt menneske tro. Nei, det kan det ikke. Og her kommer jeg til det annet punkt som du har oversett. De gamle haugianere sa, å tro er å komme til Kristus med sine synder. Det gjør intet uomvendt menneske. Og her er skillet mellom levende og død tro. Den døde tro kommer nok også på en visitt til Kristus av og til,
men ikke for å bekjenne og bekjempe sine synder. Du som hver dag kommer til Kristus med dine synder, du er en troende. Takk nå Gud for dette. Amen.